politisk utsyn mot den vide verden i fokus har vi i dag en celeber gjest. Sjarmpølsen fra Romsdal. Kirkelivets Ole Brumm. Prekestolens lano-gutt Kjell Magne Bondevik. Jeg liker ikke uttrykket lano-gutt. For det første så er jeg i ferd med å bli en eldre mann. Jeg blir 24 år til høsten. Og for det andre så har jeg ikke sans for humor. Jeg vil gjerne få lov til å minne om at jeg tilbringer all min fritid i sekk og aske, enda jeg er en så kjekk og pen og tiltrekkende og sjarmerende mann. Inger-Lise Skarstein sier at det er sexy. Men det strider mot mitt etiske grunnsyn. Dessuten så er jeg lykkelig gift med min Bjørg, Jomfru Bjørg, som hun kalles. De gikk sterkt ut mot Høyres familiemelding. Ja, først vil jeg få lov til å protestere mot uttrykket å gå ut. Vil ikke å gå ut i Kristelig Folkeparti. Kan dere sitte i samme regjering som Høyre? Nei, i grunnen ikke. Jeg slutter i morgen. Så da skal dere forlate den borgerlige koalisjonen, da? Nei, i grunnen ikke. Jeg begynner i morgen. Dette er ikke lett å forstå. Nei, forstå det den som kan. Vi i Kristelig Folkeparti forstår det i hvert fall ikke. Så de går ikke ut av koalisjonen, da? Nei, ikke faen. Nei, unnskyld, det var en liten glipp, altså. Det skjer bare når det er regjeringskrise. Har ikke Kristelig Folkeparti et litt foreldet syn på alkohol og sex? Ikke når vi er ute og reiser. I Paris vil ikke folk kjenne oss igjen. Vi har en rekke konkrete tiltak som vi har tenkt å sette i verk. Det vil bli lovfestet aftenbønnen for alle. Den skal leses av kringkastingssjefen etter Kveldsnytt. Og jeg tror det vil bli litt av en opplevelse å se Bjart Marierde stå med nedslått blikk og synge «Kjære Gud, jeg har det godt». Ja. Er det flere planer? Ja, mange flere. Vil de høre? Ja, takk. Da kan de grue. Det kommer til å bli forbudt med enhver form for kjønnslig omgang. Bortsett fra i forplantning av sitt tjeneste. Merk dem det, Svensen. Jeg får si som en vil nok, sa i Sju-nyheten i går. Jeg håper at ikke overgangen blir for brå, Svens. De vet jeg at da må du holde dem til banjoen hele uka, ja. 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 Ja, men... Ja. Nei, det blir tungt. Vi kommer til å innføre fast i hele jula. Merk dem det, Svensen. Det blir andre baller det, Svensen. Lykke til, Svensen. Og god sommer. Og så var det oss to, da. I stedet for akkevitten så kommer vi til å innføre det nye julevannet, som vi regner med vil bli en mektig slager, fordi det ikke blir noe annet å få enn signet julevann til 400 kroner flaska. Med fargebilder av biskop Hårflott på etiketten. Ja,
men... Passe dem så de ikke tisser på dem, da. For det er det verste vi vet i Kristelig Folkeparti. Men hva kommer til å skje med lørdags-TV? Ja, lørdag, det er jo en festdag av de helt store. Ja. Så den skal bort. Ja. Før jeg går ut, så vil jeg gjerne få lov til å si at det var gledelig at så mange fant veien hit i dag. Jeg har ikke sett så mange lykkelige å forklare ansikter siden jeg ble gjenvalgt på landsmøtet sist. Takk. Bare en liten ting på fallrepet. Den dagen jeg blir statsminister, så blir julaften flyttet til 27. oktober. For det er min bursdag.